Trenger du en kjapp repetisjon av den norrøne litteraturen? Følg med. Den norrøne litteraturen ble skrevet ned i middelalderen. Og middelalderen den begynte ca. rundt 500 når Romerriket gikk i oppløsning, og varer til 1492 når europeerne oppdager Amerika. Fra 500 til 1500. Du husker det, ikke sant? Norrøn litteratur er det som ble skrevet mellom 800 og 1350 i Norge, Sverige, Danmark, Færøyene, Island og Grønland. Og språket var nok så likt på den tida, for det var tett kontakt mellom landene. Folk forstod hverandre mye bedre enn det de gjør i dag. I dag har vi jo bøker overalt, men i middelalderen så var det bare kongen og kirka og de aller superrikeste folkene som hadde råd til bøker. Og det var en lang prosess å lage en sånn her vakker, nydelig bok. Du måtte gjerne forberede noe kalveskinn. Her i Norden brukte vi dyrehud. Og det tok utrolig lang tid bare for å gjøre klar ei bok og et skinn til å skrive på. Så skjedde det to viktige ting som gjorde at bøkene ble spredd til folket. På midten av 1200-tallet lærte europeerne å lage papir. Og på slutten av middelalderen oppfant Johan Gutenberg boktrykkekunsten. Så papir pluss boktrykkekunsten er lik bøker til folket. Norden er en utkant i verden. Men middelalderen er vår gullalder i verdenslitteraturen. For hele verden kjenner jo til norrøn mytologi og de norrøne gudene. Og hvorfor det? For vi skrev ned alt som vikingene kunne i middelalderen. Her er 5 typer norrøn litteratur som du bør kjenne til. Den eldre Edda handler om helter og guder, og vi vet ikke helt hvem som har skrevet den, men denne gudediktinga har gitt oss god informasjon om den norrøne mytologien. Det mest kjente gudediktet er Voluspa. Og det handler om volva, altså spåkvinner, som spår om framtida eller avdekker hemmeligheter fra fortida. Det mest kjente heltediktet er Fovnesmål. Og det handler om ormen Fovne, som vokter på gullet som Sigurd vil ta. Og Sigurd er da helten, og dette diktet er kjent over hele Europa. Du har kanskje hørt om Sigurd Drakedreper? Den yngre Edda er skrevet av skalden Snorre Sturlason, og den handler om det å være skald, altså forfatter. Det er en lærebok om forfatterkunsten, skaldekunsten. Og den handler også om norrøne guder. Akkurat her sto slaget i Hafrsfjord, der Harald Hårfagre samlet Norge til ett rike. Og vi kan lese om det i Snorre Sturlasons verk Heimskringla. Den tar for seg den norske kongerekka fra Harald Hårfagre og framover. Kongesagaen ble skrevet ned flere hundre år etter at det skjedde, og er selvfølgelig ikke helt historisk korrekte, men de er likevel en veldig viktig kilde til norsk historie. En skald er en dikter, en slags journalist. Og det skalden skrev, det heter vi skaldekvad. Og kongen i vikingetida, når han reiste ut på tokt, så tok han med seg en skald. Og når han kom hjem og satt rundt bordet og spiste med vennene sine, så skulle skalden gjenfortelle alt det fantastiske som hadde skjedd når kongen var ute på tokt. Men han måtte samtidig ikke overdrive for mye. Han måtte forholde seg til virkeligheten, og det tok seg dårlig ut å dikte fritt om hva som hadde skjedd på slagmarkene. Men derfor så er disse skaldekvadene en viktig kilde til historien. De islandske ættesagaene forteller historier om forskjellige slekter på Island. Og de er gjerne historier om hevn, og de har en veldig klassisk dramaturgi der det topper seg til et klimaks, der gjerne noen blir drept. De er ofte blodige, og det handler om hevn. De handler også om drømmer som gjerne varsler en konflikt, og disse drømmene er avgjørende for hvilke valg helten tar i historien. Og de gjør ofte lange sprang i tidslinja for å komme fram til det viktigste poenget. Beowulf er et heltedikt skrevet på gammelengelsk og regnes som et av de viktigste verkene som er skrevet på engelsk noensinne. Den består av 3000 verselinjer, og vi regner med at den er skrevet på 700-tallet. Ridderfortellingene ble veldig populære på 1100- og 1200-tallet, og ridderhistoriene regnes som høvisk litteratur. Høvisk det betyr høflig eller dannet, og det handler om folk fra hoffet, og helten var selvfølgelig en ridder. Ridderfortellingene handler ofte om kampen for kjærligheten, og det er gjerne trekantdrama med i historien, som for eksempel den mest kjente historien om Tristan og Isolde, og den historien var kjent over hele Europa. Svartedauden i 1349 ble starten på en nedtur for Norge og norsk litteratur. Men ute i verden skjedde det ting. Verdens beste roman blir skrevet,
og den aller største forfatteren blir født på slutten av 1500-tallet.